Well, I walked over the bridge into the city where I live, and I saw my old landlord. Well, we both said hello, there was nowhere else to go, 'cause his rent I couldn't afford. Well, relationships change, though I think it's kind of strange how money makes a man grow. Or some people, they claim if you get enough fame, you live over the rainbow. Over the rainbow. But the people on the street, out on buses or on feet, we all got the same blood flow. Oh, in society, every dollar got a deed. We all need a place where we can go and feel over the rainbow. Sometimes we forget what we got, who we are, oh, who we are now. I think we gotta change, make it right. Keep it loose, keep it tight, keep it tight. I'm in love with the girls, in love with the world, though I can't help but follow. Though I know someday she is bound to go away, stay over the rainbow. Gotta learn how to let her go over the rainbow. Sometimes we forget who we got, who they are, oh, who they are now. There is so much more in love than black and white. Keep it loose, child. Gotta keep it tight. Keep it loose. Keep it tight. Keep it tight. Keep it tight. Det heter tørre. Olivia. Ikke Olivia, du kan tørre på han selv. Kanskje den røde passer bedre? Den grove tror jeg er bedre for meg. Go ahead, baby. Oh, Olivia. Run away again. Throwing tide, chasing you. Ah, I like what I'm giving you. I know you only have to. Oh. Tell me. You got Olivia, nothing. Olivia, see, I know. Oh, but I just can't
between the depths of my fears, the peaks of my pride. Baby, I've seen it all before. Oh, that I've seen it all before. David og Maria er på besøk, og vi er her og besøker Thomas og Lilland og Oscar og Lydia, og har med Olivia og Jakob. Og her borte er da David og Maria og Lilland, og vi er her nå og ser utover den fine utsikten, utover byfjorden i Stavanger. Her er det kjempebra, og vi koser oss en hel haug. Kutt! Mulighetene her i livet. Vi er snart pensjonister nå, i hvert fall du. Ja. Ja. Jeg blir pensjonist full av penger, og jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil. Ja. Hvis du må jobbe. Jeg må jobbe. Så ler du. Hva skal jeg si? To elsykler har jeg også. Jeg kan sykle på to sykler om gangen. Ja, ja. Du kan slepe den bak deg. Nei, men vi diskuterte en ting med Thomas. Når meg og mor var i Alta Badia på ski, så tenkte vi, tenk så kjekt, og så reiste hele gjengen ned der og stopp på ski. Og, du har en jobb å gjøre med Lilland, da, sånn hun også står slalom. Ja. Men hvis du trenger instruksjon, så stiller vi opp. Disse søte små, tror jeg, Lydia og Jakob, de kommer til å ta det i løpet av vinteren. Ja. Sant, Oscar? Bare Oscar og Olivia har tatt det allerede. Så det hadde vært voldsomt kjekt å ha en sånn en uke i fjellet der nede. Det hadde vært gøy. Om vi gjorde julen, eller om vi gjorde i skolen sin vinterferie, det er... Marit, du sovner du. Om fem år. Ikke før? Nei. Ikke vi før. Får jo to au pairer som skal bo hos oss. Eller internship. Tar ikke dere det i Equinor, Thomas? Bare for at de skal få opprettholde norsk statsborgerskap. Ikke? Nei. Jeg tenkte om de kunne satt på arkiv eller noe. Hei! Det er en mikrofon. Ikke ta bort. Nei, nå ødelegger du den. Det er det. Skal du snakke? Bæsj! Jo. Bæsj, bæsj, bæsj! Frompofis! Du, hvem er det dere lærer dette her av? Jeg tror ikke denne her virker. A thousand miles, the place I was born. When she wakes me, she takes me back home.
thousand miles, the place I was born. But when she wakes me, she takes me. Yeah, when she wakes me, she takes me. Yeah, when she wakes me, she takes me back home. When she wakes me, she takes me back home.